Jeg heter Anita, og jeg jobber her i Aleris. For meg er det viktig at Aleris er en god arbeidsgiver. Sammen med våre medarbeidere skal vi sikre et godt og tverrfaglig arbeidsmiljø, der det er høyt under taket og kompetanse verdsettes. Hos oss får du varierte og spennende arbeidsdager. Aleris er Norges ledende private helseforetak med et landsdekkende tilbud av sykehus og medisinske sentre. Vi har som mål å bidra til en bedre helsetjeneste, både for den enkelte pasient og for samfunnet. Det krever at vi jobber smartere og sikrer gode pasientforløp. I Norge er vi nærmere 800 medarbeidere, og vi tilbyr medisinske tjenester innenfor mer enn 30 forskjellige fagområder. Og vi utvider stadig. Så derfor trenger vi deg med på laget. Velkommen til Aleris.